på enda mer fra en kroner. Så kan du se på en måte som bakom her enn det vi er. Ja, men den ligger rett på oss, Frank. Se selv! Ja, men hvis jeg ser på kartet her nå, så ligger den... Den har ikke endret kurs. Så ligger den nesten halvannen meters bil unna. Det nesten litt over 2 kilometer unna. Det har økt hastigheten litt fra meg. Det gikk ikke bra. Å, fy faen! Ah, brant setningen min nå. Fy faen! Ah. Der går ikke, vet du, Frank. Jo da, vi er på bil. Ja, men hva med fisken? Ja, ja, men land drang litt, da. Ah. Ah, det er brant fingeren min. Jeg måtte prøve å holde litt igjen i... Jeg er forbi nå. Ja, greit. Roer ned her da. Det roer seg etter hvert, vet du. Det er ikke ordentlig det der. Skal vi ta svinger i? Nei, jeg har ikke sving. Du ser jo også på denne handen, og skjønner du at du ikke kan svinge. Får den ikke kutte scenen vår, Jøs. Bare nærme. Hæ? Det er din? Ja. Han er sterk, altså. Nå må jeg fremme. Ha den, altså. Jeg får holdt den på fingeren, du. Nå er det overklart, da. Bare med fart på båden. Det går til helvete, dette. Run! Det er bare 140 fot på båten, da. Skal jeg slakke litt, eller? Jeg kan slakke litt nå. Nå har vi et rygg. Han så ikke kjent av disse båtene, altså. Frank? Ja. Snur den, eller? Hæ? Snur den, eller? Se på kartet. Ser du på filen? Nei, nå ser du jo hele siden på. Nei, greit. Ja, man. Jeg hater det. Ja, jævlig, altså. Hæ? Da kjørte vi litt fortere, så vet jeg. Hæ? Vi kjørte litt fortere, så vet jeg. Ja, men så var det på ordentlig ferie også, vet du. Ja, det var jo på den der... Det var på Plutus-spesialen. Er det jo? Ja, sal 25 som disse her trappene og alle de der... Andre kom og gikk jo bort til meg og spurte om jeg hadde hatt mange der. Er det pen, eller? Ja, det er pen. Sakker du av litt igjen, eller? Hvor faen det følger meg, altså. Den tar jeg bare opp i det og meg, ja. Ta et bilde av den som kommer der. Mange meter vekk.